Bøker kan være inngangen til mange magiske verdener. Både virkelige og ikke fullt så virkelige. I Herr Fikerhus litterære liv blir vi introdusert til en verden av bøker. Dette er på en måte en kjærlighetserklæring til bøker og det å lese generelt. Det er en ufattelig nydelig bok med vanvittig mange tragiske skjebner egentlig. Men likevel så tar den liksom ikke motet fra deg. Det er en fin bok. Det er ikke sånn, det er ikke en sånn grinebok som du sitter og tenker masse på etterpå den egentlig. Når du ferdig med den, så du ferdig med den. Men samtidig så sitter du igjen med en god følelse. Og noen ganger så det veldig greit med sånne bøker. Så, løp og les! Herr Fikerhus litterære liv av Gabriel Sevin.